Hallo, mitt navn er Lars Morten Mæland. Jeg er frivillig i Haugesund Røde Kors hjelpekorps. Og i dag så skal jeg bringe litt vinduslykke til søsteren min. I den anledning så har jeg vært og kjøpt meg noen cupcakes. Så nå er det bare til å komme seg hjem, hoppe i dusjen, stelle seg etter jobb, og så er det av gårde kåret og forsøke å bringe litt vinduslykke. Ja, tok med cupcakes, jeg. Deilig. Sett på litt kaffe, jeg, da. Ja, strålende. Søsteren min, hun er i karantene, for hun er gravid. Og hun har jo vært dårlig i starten av svangerskapet sitt. Men hun har spudd, og det er så å si nesten annen hver dag, og vært kvalmende og dårlig. Så da har vår selvutnevnte smittevernsoverlege av en mor, hun har da plassert søsteren min selvpåført isolasjonskarantene, da, kan du si. Vi føler det har vært veldig naturlig å sette seg selv i denne karantenen. I og med at det tør nesten ikke tenke på hvor syke kunne det blitt hvis jeg hadde fått koronaviruset med astma. Så var det mye uvisshet i starten om hvordan det var å gå gravid med tanke på fosteret og bli smittet. Så for vår del så var det veldig naturlig å gå inn i denne selvvalgte karantenen. Nå har jeg vært så heldig at vi har en familie som har stilt opp for oss og kommet med mat på døra. Og en blir jo kanskje litt sosialt avstumpet, det synes vi i alle fall selv. Vi har ikke kunnet være så sosiale som vi har pleid å være. Så det har vært veldig fint å ha litt familie som har kommet og gått i vinduene, for å si det sånn. Kos deg med oss! Du merker fort de tingene du savner her i hverdagen. For det er ting som du egentlig tar for gitt i det daglige. Liksom bare, nei, jeg kan skippe det familiebesøket denne gangen. Jeg kan skippe å gå på den middagen med venner, liksom. Men det er når du faktisk ikke kan gjøre det, at du merker hvor mye du savner det. Så jeg savner jo selvfølgelig å være med venner, familie og kollegaer i det daglige. Så vi gleder oss jo voldsomt til vi kan komme i gang igjen med faste rutiner, sånn som det var før. Ja, nå har vi moreller, jordbær, blåbær, gips. Og eplesyltomme til. Men mange liksom bare bjørnebær da, så har du hele hagen til mormor. Det er ingen som vil ha korona, så da må vi gjøre det beste ut av det når vi først tenker å dra på besøk. Så da er det så kjekt å bare kunne ta det gjennom et vindu. Det er litt kjekkere det enn å ta det på FaceTime. Og si takk for besøket da. I starten av svangerskapet mitt fikk jeg jo som sagt ekstrem svangerskapskvalme, og vi har vært fryktelig mye inn og ut på sykehus. Men når korona kom, så tok sykehuset hensyn til at jeg hadde astma, og satt meg opp til å få hjemmehjelp. Det var vel ikke så stas å være 24 år og skulle få hjemmehjelp, men herlighet, det har vært gull verdt å få hjemmetjenesten hjem. Så det å bli tatt på alvor på både sykehus og hjemmetjenesten har vært supert. Så får vi se hvor lenge jeg må være lenket fast til dette fine cocktailstativet mitt som hjemmetjenesten har satt igjen hos meg. Den blir jo litt lenket fast. Så har jeg akkurat strikket ferdig en ankerspluse. Og da er neste strikkeprosjekt å strikke matchende sua. Det er jo selvfølgelig babystørrelse vi strikker i. Det er kjekt å være gravid. Så nå er vi 28 uker på vei, og på grunn av korona så har vi jo kanskje ikke fått gjort så mye som vi skulle ønske vi hadde fått gjort. Med tanke på at en skal bli foreldre og alt av innkjøp og ting som må bli gjort. Barnerommet er for eksempel satt ut. Det er klar for opppussing, men vi stresser ikke helt med det enda. Gutten skal jo ikke bo der inne på en stund uansett, så det tar vi med knusende ro. Hei! Ha det bra! Ha det! Nei, bare med å sprede litt vinduslykke. Ja, veldig kjekt. Ja. På god avstand og alt, så nå er det bare til å finne ut hvem som blir den neste som skal få litt vinduslykke.
Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg vi står og ser, nå vil vi marsjere. Bukken ikke nei, snu oss omkring, ønske for deg med hopp og sprett og spring. Ønske deg av hjertet alle gode ting og si oss nå, hva vil du mer?